ukas sponsor Fyr og Flamme, en film DN har valgt å kalle en fargesprakende kjærlighetscocktail. Den handler om de to familiedrevne fornøyelsesparkene Grøna Lund og Nøyesfeltet, som har vært vittre fiender I årevis. Selvfølgelig faller familienes arvinger for hverandre. Og Vilde, du falt litt for en av skuespillerne I denne filmen. Ja, jeg falt litt for den ene arvingen, det må jeg innrømme. Det ikke nok 10 år siden, men Frida Gustafsson, hun helt nydelig. Jeg tror kanskje dette den første rollen hennes på film, for hun har vært, wait for it, supermodell før. Så ja. Jeg likte om at du hadde en egen mappe med bilder av henne på datamaskinen din. Jeg hadde det, Ellen. Men hvem hadde ikke sånne mapper før I tida, da? Ingen kommentar. Fyr og Flamme har premiere fredag 18. oktober. Kjøp billettene på filmweb.no. Det skal jeg gjøre. Hallo. Hallo. Hvordan står det til? Det går greit for meg. Jeg heter Erlend. Jeg heter Vilde. Jeg litt usikker på om vi skal presentere oss hver gang, men det kanskje noen nye lyttere, så vi tar en kjapp en. Vi har mange lyttere, men vi har hittil ikke hele Norge. Så det kan alltid hende at det nye lyttere som hører på filmprat. Det kan hende, og derfor det jo viktig at vi tar en bitte liten presentasjon av oss selv, det ikke det, Erlend? Jo, ja. Vilde. Så vi starter med meg? Jo, jeg heter Vilde. Jeg et overmiddels filminteressert individ. Jobber I Filmweb sammen med deg, Jell. Sammen med meg. Jeg også et overgjennomsnittlig filminteressert individ. Og vi to podcasten på Filmweb. Denne uka skal vi ha en superfet gjest. Ja. Hun kanskje Norges aller største actionheltinne. Jeg støtter denne påstanden. Du gjør det. Ja, vi skal faktisk prate med, ja, du gjettet riktig, Ingrid Bolsø Bærdal. Jep. Men før vi kan vinke inn henne, så må vi nesten ta en liten status på den siste ukas filmnyheter. Og damer står sterkt denne uka. Ja, det går I girl power. Mye girl power. Brie Larson, altså Captain Marvel, hun har gitt uttrykk for at hun har lyst på en Marvel-film med bare de kvinnelige superheltene. I hvert fall Tessa Thompson har sagt at hun har gått til Marvel-sjef Kevin Feige og ønsket seg en slik film. Det visst nok mange. Og Brie Larson har også sagt det at hun tror at hvis nok mennesker I verden prater om at de vil ha en sånn film, så kommer det også til å skje. Du kan jo se det med Black Widow. Den filmen har det jo blitt snakket om at man ønsker seg I 10 år. Ja, I hvert fall. Nå til våren kommer den. Ja, nå skjer det. Endelig. Det tror jeg blir ganske rått, og jeg helt med på dette her også. Dette blir spennende, men det også en annen filmserie som skal ha en sånn kvinnefokusert spin-off. Ja, da skal vi til John Wick-universet. Den fjerde filmen I serien, den kommer våren 2021. Ok. Men studio som produserer John Wick, de har jo... Lionsgate, ja, takk. Tusen takk. De har jo, som veldig mange andre, skjønt at en serie uten spin-offs, det ganske... Det en størstlig serie. De skal produsere en spin-off. Den heter Ballerina. Ja, og det høres ganske størstlig ut, tenker jeg, i dette universet. Men det ikke helt uten mening. Har du sett treeren, så skjønner du hva vi mener. Men alt handler ikke om kvinner. Vi også den mest macho mannemann-nyheten den siste uka, nemlig en nyhet om filmen Joker. Jared Leto, som dere sikkert husker fra Suicide Squad, hvor han spilte Jokeren. Ja, han har vært ute og ranta litt. Ja, for han spilte Jokeren I Suicide Squad, og han levde seg veldig, veldig inn I den skurkerollen. Ja, visst nok så levde han seg så hardt inn I rollen at han var Joker både på sett og avsett på privaten, you name it. Han brukte kondomer og analkuler I posten til medskuespillerne sine. Ja, hvorfor det egentlig? Hva hadde det med saken å gjøre? Vet ikke. Det liksom en Joker-greie? Joker en sånn kaotisk koko-fyr, så da tenkte han det det mest kaotiske koko jeg kan gjøre. Ja, og jeg har også hørt at han sendte en død gris til den første table-readen, som det så fint heter, eller manus gjennomgangen.
Og så ble han, så gikk han ut i media og var ganske skuffet da Suicide Squad kom, fordi de hadde kuttet de fleste scenene hans fra filmen. Og nå snart kommer Birds of Prey. Ja, den Harley Quinn spin-offen, ikke sant? Det virker det som Joker-karakteren dukker opp, men det spilt av en statist, og vi ser ikke ansiktet hans. Ja, og det kan vi skjønne at det ganske kjipt. Men altså, for å si det sånn, jeg tenker at han kan bare takke seg selv, egentlig. Det høres ut som en sjukt slitsom fyr å jobbe med. Og han er nå skuffet, han føler seg fremmedgjort, fordi han ikke fikk rollen som jokeren i Todd Joker. Todd Phillips Joker, da. Den som går på kino nå. Ja. Men se for dere Jared Leto i den filmen, dere som har sett den. Det makes no sense. Så hvorfor han går ut og sier at han er skuffet og opprørt, eller fremmedgjort og opprørt over dette? Herregud, ta deg en bolle, Jared. Ta deg en bolle, Jared Leto. Du kjenner henne fra Fritt Vilt, fra Jeg reiser alene, fra Hercules og fra Westworld. Nå er hun kinoaktuell med spionen Ingrid Bolsø Berdal. Yay! For en velkomst, tusen takk. Og vi har vært litt usikre på etternavnene dine. Ja, det kan jeg forstå. Er det Bolsø eller Bolsø? Å, godt spørsmål. Derav strides til lærde i min familie har en kusine som heter Bolsø, yeah. Mens jeg heter Bolsø. Ja. Er det Berdal eller Berdal? Og så heter jeg Berdal. Berdal. Ja, det liker jeg veldig godt, for jeg fra Fredrikstad, så jeg får det faktisk, jeg får ikke til å si det på noen annen måte. Nei. Det blir litt sånn Bolsø og Berdal. Ja, nei, det helt topp. Ja, så bra. Du, Ingrid, første gang jeg så deg, det var i slasherfilmen Fritt Vilt. Ja, fra 2006. Men var det din skuespillerdebut? Nei, vet du, før det så hadde jeg jo jobbet litt på det norske teatret, på teatret da. Mm-hmm. Og den første spillefilmen som jeg var med i, det var Sønner, overgangen til et filmsett med omrigg, støy og prat og utenomsportsligheter egentlig for meg, så var det en ganske... En heftig overgang som jeg har lært veldig, veldig mye av da. Mm. Mm. Men var det film som var drømmen, eller kom det litt til deg tilfeldig? Som barn og sånn, så tenkte jeg jo ofte, åh, det vore artig å være med på en sånn stor film. Men i utgangspunktet da jeg gikk ut av teaterhøyskolen, så var det å jobbe på Norsk Teatret som var det som jeg virkelig, virkelig drømte om. Men Fritt Vilt da, det er jo en av Norges historiens råeste skrekkfilmer. Altså, hvordan var det å spille den rollen der? Altså, ja, du var helt rå. Tusen takk for det. Ja. Da husker jeg var veldig nådeløs på settet i forhold til å... Og høre på den musikken jeg ville høre på før vi skulle spille. Jeg var sånn at hva var det for noe? Hva slags musikk hørte du på da? Ja, det var mye hard rock og System of a Down og Pantera og den typen ting. Fritt Vilt er en ganske klassisk slasherfilm. Det er en gjeng med unge mennesker, og det blir drept en og en. Og så, spoiler alert, står du igjen. Men Fritt Vilt 2, der er du den eneste overlevende. Mm. Og du spiller en slags sånn... Sigourney Weaver i Alien, Linda Hamilton i Terminator 2-rolle. Det er liksom det filmen som etablerte deg som Norges største actionstjerne. Jeg hadde en storebror som er 3 år eldre enn meg, som så veldig mye actionfilm da jeg var yngre. Mm. Så jeg fikk jo av og lov til å være med storebroren min inn på TV-rommet når han hadde kompisene sine på besøk, og han var en sånn 12-13, og jeg var 9-10, og få lov til å være med og se noen til dere, sånn Jean-Claude Van Damme-filmer, og Rambo, og den typen i Terminator, og du vet. Så jeg har hatt en sånn forkjærlighet for den estetikken på et vis, ja. Bare fordi at det er artig å se på, og leve seg inn i. Og så har jeg jo en idrettsbakgrunn i forhold til, altså, danset mye, og drev med mye fotball og handball og sånt da. Mm. Så det å være fysisk, synes jeg også, er veldig artig. Jannik-rollen i Fritt Vilt, det er jo en såkalt girl next door-karakter, mm. Altså, hun er fornuftig, hun er fin, hun er reflektert, og en sterk jente, og ingen indre dæmoner som vi skuespillere elsker å ta tak i, selvfølgelig.
For du jo en av de få norske skuespillerne vi har, som har vært med I gigantiske Hollywood-produksjoner, og HBO-serien Westworld, for eksempel, som ble kjempestor. Hva var det som åpnet liksom, den Hollywood-døra for deg? Vet du, på et vis så tror jeg på mange måter at det var fritt vilt, og det klart at en Tommy Virkola har jo en mye av æren av at jeg fikk erfaring med deg fra Hans og Grete Hansel & Gretel Witch Hunters veldig, veldig takknemlig for at han tok meg med på den, det prosjektet som var det første store amerikanske prosjektet jeg fikk erfaring med da. Det så svært I Hercules så spiller du jo mot Dwayne The Rock Johnson fikk du liksom, ble du kjent med han, eller hvordan det der? Ja, det gjorde jeg jo Så ja da, så absolutt. Altså, du på fornavn med han? Ja, hva kalte du han på sett, liksom? Ja, det jo Dwayne, ja. Ja. Gode, gamle Dwayne. Ja, jeg fikk jo et godt forhold til datteren hans, som var der midt I og... Ja, hva består livet ditt da, når du ikke I en produksjon, liksom? Sender du inn castingvideoer, eller? Nei, altså, her om dagen så vasker jeg kjøleskapet mitt. Yes! Rent. Det godt å gjøre. Ja, det var skitott. Det var fullt av oljesøl og råttende tomater, alt det på seg. Så det jo noe som heter for self-tapes, altså at man filmer seg selv og sender over da. Men hvordan self-taper du akkurat Westworld-rollen din? Ja, det var med Frank Kjosås, skuespiller, på mitt kjøkken, bitte lille kjøkken I da Sarsgate I Oslo. Av og til så jo prosjektet så hemmelig at de sender jo ikke engang navnet på prosjektet. Nei. Heller ikke nå stikkord på hvilken type rolle. Og så får du tilsendt en gammel scene fra en eller annen gammel film. What? Jeg ante ikke at det funket sånn. Men altså, hvordan går du frem da? Hvordan begynner du? Ja, hvordan går man frem da? Ja, men hæ? Ja, nei da, altså, på en måte så det jo litt koko. Ja, det høres veldig koko ut å stå på kjøkkenet og bare... Ja. Lese en scene fra en annen film enn det du auditioner for. Ja, jeg har gjort en scene hvor jeg spilt Morgan Freeman, for eksempel. Ja. Fikk du den Morgan Freeman-rollen? Nei, jeg fikk ikke det. Jeg gjorde ikke det. Men så fikk du jo rollen. De hadde castet noen til den rollen som jeg egentlig var på prøvefilming for. Så fikk jeg dagen før jeg skulle treffe dem, på premieren på Hercules, sent på kvelden. Her har du en ny scene, så måtte jeg sitte da og pugge da, etter at jeg kom inn fra fest. Så visste det seg det at de syntes jeg var litt for ung til den rollen. Ja. Så etter at jeg hadde kommet hjem til Norge igjen, så ringte da Lisa Joy på telefonen og sa sånn, ja, nei, vi finner ikke noe som passer til deg, så vi har funnet ut at vi har lyst til å skrive noe til deg. Ja! Wow! Det var jo en modig sak for meg da, for jeg skrev jo under da 6 sesonger på å ikke ha noe slags materiale. Og spille ut fra bare en muntlig beskrivelse av en type rolle de har lyst til å skrive til deg. Du har en veldig sterk sånn, fysisk tilstedeværelse i Westworld, men det må ha vært en vond produksjon. Skal vi se, nå har jeg vært castet I 2014, så gjorde vi en såkalt pilot, da, en første episode på høsten 2014. Og så fikk det grønt lys, som det heter, og så fikk produksjonstilskudd da, først på, tror jeg, vårpart. 2015 og da hadde jeg allerede da skrevet under de her 6 sesongene sånn at jeg kunne ikke ta noe annet jobb I mellomtida. Men ingenting? Altså ikke småprosjekter I mellom sesongene heller? Det var en utfordrende affære på mange vis. Den var vel produksjonen den ble avbrutt underveis også? Ja, prosjektet ble avbrutt noen måneder. Vi fikk beskjed om å reise hjem, fikk beskjed om at vi skal starte igjen da og da. Men så ble det utsatt igjen da, og utsatt og kunne ikke ta noen annen jobb underveis. På ene siden så jeg super fornøyd og kjempeglad for den erfaringen. Å se et sånt type prosjekt innantifra kjempeverdifullt. Jeg har fått veldig mye fine venner og kollegaer. Samtidig så det også selvfølgelig en greie av at jeg har jo ikke fått utøvd faget mitt så mye. Men hadde du gjort det igjen? Ja, altså jeg tror jo kanskje at det skal litt til før jeg signerer 6 sesonger på en pitch.
igen. Ja. Yeah. Det skjønner jag. Jag tänker på något som har kommit tillbaka då till Norge. Mm. Og fikk sjansen til å gjøre en sånn film som Spionen, mm. som nå premiere. Jeg kjenner at det mye lettere å fokusere på det faglige skuespillermessige. Mm. Den tekniske biten av alt som foregår rundt, det affiserer meg ikke så mye lenger. Kan ikke du bare forklare sånn veldig kort, hvis du klarer det, våre lyttere, hva Spionen handler om? På slutten av 30-tallet i Norge så var det en skuespiller som heter Sonja Wigert, som ble en stor stjerne både i Norge og Sverige. Hun gjorde de største rollene på film og på teater. Ber kjendis, faren hennes, ble arrestert, satt på Grini, og Sonja Wigert bodde på den tida i Stockholm. Hun bestemte seg for å prøve å få faren sin ut av Grini, skjønt at hun måtte ta kontakt med da Adolf Hitlers øverste, veldig beryktet mann i Norge, rikskommissar Josef Terboven, mm-hmm. som hun også visste var glad i vakre skuespillerinner. Oppi her så blir jeg kontaktet av svensk etterretningstjeneste. De da spurt om hun kunne være interessert i å fortelle dem hva hun fant ut på sin vei. Mm. Spionere på tyskerne for Sverige. Stockholm var jo en superspionhovedstad, og alle sammen spionert på alle. Det var jo paranoia på hvert et hushjørne. Jeg tror nok at svenskene var redd for om tyskerne kanskje drev og spekulerte i om de kanskje hadde planer om å okkupere Sverige også. Det vet man jo aldri. Du har gjort intense research. Ja. Ja, altså, så mye som jeg fikk det i hvert fall. Og jeg synes jo det var veldig, veldig interessant det aspektet av at jeg ikke visste noe om hun fra før. Mm. Men jeg hadde forberedt et spørsmål her som var, trenger vi flere filmer om 2. verdenskrig? Men altså, det blir liksom så tåpelig å stille det spørsmålet, for det skjønner jeg jo allerede at vi gjør. Ja, men jeg stilte meg det spørsmålet jeg også, før jeg gikk inn i det. Mm. Så det synes jeg et betimelig spørsmål. Mm. Og på ene siden så synes jeg det noe viktig i forhold til den typen kvinne som Sonja Wigert var, nemlig det at vi har lov til å fleske til litt. Mm. Altså, vi har lov til å, hvis vi ønsker det da, nyte oss selv og gå rundt i våre fine, vakre kleder hvis vi ønsker det. Og ja, for nå tenker du på kvinnelisten også på en måte, eller? Ja, altså det blir jo fort dømt. Hvis en kvinne i pakt med sin seksualitet, så er det noe skammelig, eller det skal man ikke drive med. Og det synes jeg er veldig på tide, at vi bare kaster ut vinduet. Ja! Takk! Det krever jo både sin mann og sin kvinne å møte en kvinne som står i sin kraft. Ja. Fordi det kan virke skummelt, for vi litt uvant. Det. Vi kan bli litt satt ut, og gurumalla, det kan bli litt mye, og vi blir helt svett. Men det synes jeg også er veldig flott, og jeg synes at vi kan øve oss litt på det, uten at det blir det som vi kan kalle, det er så fort gjort å assosiere det du sier med kvinnelist som noe manipulerende, eller at man bruker sin seksualitet for å få gjennom viljen sin på en eller annen måte. Og oppnå noe mer, på en måte. Ja, at det er en slags uærlighet i det da. Ja. Der skal man jo ha en bevissthet. Det kan man jo godt gjøre hvis ingen er skadelidende av det, tenker jeg. Mm. Jeg mener ikke at man skal harve over uskyldige, sårbare menn. Og forlate dem gråtende i en pøl. Jo da, det er lov det også. Litt underholdende i hvert fall. Eller hva mener du? Ja, hva sier du, Arne? Den eneste gutten i rommet her. En sin mann. Det er litt underholdende når folk harver over uskyldige, sårbare menn. Kunne tenkt seg litt mer overhøvling, rett og slett. Ja, nei, men vet du, vi kvinner har jo i så mange år, kanskje generelt sett, følt oss litt underdanig. Det var litt noen tvil om. Samtidig så tror jeg også at det er mye gutter og menn som har vært satt ut av både jentegjenger og jenters måte å snakke om gutter på, som har gjort mye gutter redd og usikker også. Mm. Så jeg har også i denne sammenhengen, når jeg først begynte å snakke om det, lyst til å si at en kvinne må også være, tror jeg, bevisst og snille gutter, ja. Som vil en jente vel,
Vi må også se dem. Ja. Ja. I disse incel-tider. Oi, oi, oi. I disse hva? Gå dit. Hva sa du? Incel? Hva betyr det? Har du hørt uttrykket? Nei. Ja. Vi tar det etter opptak. Ja, vi tar det etter opptak. Sonja jo I likhet med veldig mange av rollene vi kjenner derfra, en sterk kvinne. Hvorfor tror du at du, altså akkurat du får de rollene? Du et råskinn sånn I virkeligheten også? Altså? Jeg føler meg ikke alltid som et råskinn I eget liv, nei, på ingen som helst måte. Når noen blir satt I en situasjon hvor man må utvise et visst mot, så det kanskje en styrke I det, men da ligger det jo ofte en stor frykt I botten. Det ikke noe vits å være modig, med mindre man redd. Så det vel kanskje noe med det da, at jeg også I pakt med min egen angst. Ja. Jo, det et fint svar. Jeg spiller gjerne en dysfunksjonell angstbitersk dame, ja. Også. Reach ut der. Nå tenkte jeg vi kunne ta en runde rundt bordet. Hva gleder vi oss til? På kino eller på streaming? Skal vi begynne med deg I dag, Ellen? Oi, det var uvant. Jeg gleder meg til denne fredagen. Slipper Netflix den nye filmen til Steven Soderbergh. En komedie om The Panama Papers med Meryl Streep, Antonio Banderas og Gary Oldman. Jaha. Den jeg veldig spent på. Den heter The Laundromat. Ingrid, har du noe du ja, ser frem til nå? Ja, nå har jeg følt med på Succession da, på HBO. Mm-hmm. Ja, det har vi jo. Og så har jeg nå vært litt travel, så det to episoder som ligger klar. Å, det så deilig! Nettspiller. Ja. Det har vært veldig fint å følge med på. Ja. Så det en gem som jeg gleder meg til. Det øyeblikket du hjemme I kveld, da... Ja, jo. Ja, men det jo veldig herlig å finne sånne type serier hvor man kan både bli underholdt og inspirert og ler. Ja, Og som man virkelig kan gå og glede seg til, for det litt langt imellom det. Det det, altså. Så, ja. Enn du vil det. Jeg har også sett på Succession. Jeg klarer aldri å si det. Succession. Ja. Jeg har også sett på Succession. Ja. Ikke sett den nyeste episoden enda. Nei, det har ikke jeg heller. Men jeg på sesong 1, da, så, ja. Så jeg mye godt å se frem til. Ja. Nei, jeg skal si at jeg gleder meg til en kinofilm I dag. Jeg må sjekke når den kommer, for den kommer 29. november. Den heter The Nightingale. Den laget av Jennifer Kent, som... regisserte The Babadook, den skrekkfilmen, I 2014. Og det står jo igjen som... Ja. Det har vært en lang pause. Vi har gledet oss til The Nightingale I et par år. Det handler om en irsk straffange som har blitt utsatt for noe forferdelig av en britisk offiser og hans soldater. Og så legger hun ut I villmarken med... Hun har teamet opp med en aboriginer for å få sin hevn. Vi gleder oss 29. november. Ja. Tusen hjertelig takk, Ingrid. Det har vært skikkelig hyggelig å ha deg her. Ja, bra, veldig koselig. Selv om det ikke ble noe mer kjønnsprat. Jeg synes vi fikk sagt veldig mye fint, egentlig. Du får komme tilbake en annen gang, og så tar vi den praten da. Hvis du setter pris på podcasten vår, så ville vi satt pris på en anmeldelse. Ja, vi blir sjukt glade for litt av rating I iTunes. Hør på Henriette Stensrup. Gi 5 da. Ja. Ikke være urause. Og eventuelt vår første skriftlige anmeldelse. Ja, vi der. Vi der. Det innenfor å si. Vi har si. Fått en del stjerner, men vi har ikke fått noen tekst enda. Nei, og så hadde det vært veldig gøy å høre litt mer om hva dere tenker. Hva vil dere høre mer om? Hvilke gjester bør vi ha? Vi lutterøre. Lutterøre? Det et helt vanlig uttrykk. Nei, Ellen. Det er et middelalderuttrykk. Ok, da sier vi det. Vi slipper en ny episode om 2 uker. Frem til den gang, fortell vennene dine, familie, kolleger, lærere, medelever, fagforeningsfeller. Ja, takk. Jeg tror vi stopper der. Veldig, veldig hyggelig at du har faktisk hørt helt til nå. Det setter vi pris på. Her kommer spillet. I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Kan du snurpe en smella litt? Du maser jo som et lokomotiv.